Ja! Hei! Det er hilsen vår! Men hvordan vet alle hvordan den er? De må ha spionert på oss! Carrie sier at Scrunchy Bunch har sine egne superhemmelige dansetrinn. Det er mye bedre enn en hilsen. Hun sa at det er fetteren hennes som har koreografert den. Han har vært med og danset i en MC Grills musikkvideo. Hvordan kan vi slå det? Vi må avsløre dansen så vi kan gjøre neste hemmelighet enda bedre. Vi må spionere på spion. Dere kommer ikke til å tro det jeg hørte i naturfagtimen. Tid for en scrunchy shuffle! Oppdrag fullført! Oh, yeah! Jeg begynner å gå tom for ideer til nye hemmelige klubbhilsener, og nye hemmelige danser, og nye hemmelige hemmeligheter! Vi trenger noe svært på Carrie for å stoppe det her. Noe like stort som... Carmi the Starmi? Winston Arturo Rafael Torres? Carmi the Starmi? Hva er det? Da Karma var liten, var det det første rappnavnet hennes. Og den første rappen het «Jeg er en babysøting!» Jeg sa at du aldri måtte si det til noen! Slapp av, Karma. Hemmeligheten er sikkert hos meg. Men ikke hos meg. Jeg burde prøve noe nytt. Hei, Carmi! Hva? Kan ikke du synge «Jeg er en babysøting»? Hvordan? Hva har... Carrie må ha overhørt hemmeligheten og fortalt den til alle! Det eneste vi kan gjøre nå er å finne en enda større hemmelighet om Carrie. Men hvordan? Det var smart å komme til meg. For jeg er akkurat ferdig med den mest teknologiske avanserte spionoppfinnelsen noensinne. Jeg kaller den Super Snoop Spionbriller! Det er jo bare en vanlig kikkert. Og er det? Kan en helt vanlig kikkert gjøre dette? Keys Grant har de beste oppfinnelser som finnes. Til en super lav pris av mini-mini. Keys Grant...